Velkommen. Vi skal i denne filmen lage et lite løsningsforslag på oppgaven FISBUS. FISBUS er et program som skriver ut tallene fra 0 til 100 i konsolvinduet. Etter tall som er delt med 3 skal det stå teksten FIS. Etter tall som er delt med 5 skal det stå teksten BUS. Og etter tall som er delt med både 3 og 5 så skal det stå teksten FISBUS. Vi gjør programmet så enkelt som mulig, og alle resultatene skrives ut i konsollog. Jeg bruker Sublime Text som editor. Jeg har laget en liten mappe som inneholder 2 filer, en index.html-fil og en script.js-fil, der hvor programkoden ligger. Det vi ser her nå er et veldig, veldig enkelt HTML-dokument som egentlig bare lenker inn til en JavaScript-fil, script.js, der hvor koden ligger. Vi flytter oss over her, og der ser vi at den er tom. Det første jeg skal gjøre for å løse denne oppgaven, er å lage meg en for-løkke. Og det gjør jeg ved å deklarere en tellevariabel. I er vanlig å bruke der. Skille med semikolon, og så lager vi en test. Så lenge i er mindre enn 101, grunnen til at jeg har 101 er at dette programmet skal telle til 100, og så lenge da i er ekte mindre enn 101, så får vi også med verdien 100. Og så sier vi noe om hvordan i skal økes, og da bruker vi i++, som er en operator for å inkrementere med 1. Alt inni disse snirkelparentesene blir nå gjentatt så mange ganger, helt til denne testen her slår gjennom. Og forhåpentligvis så kan vi med denne kommandoen her, console.log i, skrive ut tallet fra 0 til 100, slik. Da skal vi se om vi gjør det. Jeg skal bytte til nettleseren. Og jeg kjører programmet, og her ser vi at tallet fra 0, 1, 2, 3 og så videre blir skrevet ut, og løkka fungerer som vi ønsker. Det vi skal gjøre nå er også lage noen tester. Vi lager først vår første test, if. Og det vi skal sjekke nå er om tellevariabelen i er delt med 3. Og det gjør vi ved å bruke modulo-operatoren. Da tar vi i prosent, det betyr modulo, den gir ut rest. Så hvis i modulo 3 er lik 0, da er det altså 0 i rest når vi tar i og deler på 3. Det betyr at det tallet er delt med 3. Og hvis den er det, ja, da skriver vi ut console.log. Da skriver vi ut først tellevariabelen, og så skulle vi ha med teksten FIS, her sånn. Skulle vi hatt med flere linjer etter den if-testen her, så måtte vi lage sånne snirkelparenteser og samle koden i disse. Men når vi har bare ett argument, en kommando, så holder det med å bare skrive teksten rett etter if-testen. Vi bruker også else. Og det er da hva som skal gjøres hvis ikke denne testen her slår til. Så her skriver vi ut tallet pluss teksten FIS hvis tallet er delt med 3. Hvis ikke, så skriver vi bare ut tallet. Vi lagrer, og så prøver vi å kjøre programmet en gang til. Jeg blander litt opp her, og der ser vi 0. Den er delt med 3, og da får vi 0, og så FIS. 3, 6, 9, 12. Alle tall som er delt med 3 får ta teksten FIS etter seg. Jeg kan legge inn et lite mellomrom her for å få det litt mer lesbart. Jeg legger inn en ny if-test her, og da lager jeg en else if. Altså. Og det er da vi kan lese det sånn at hvis tallet nå ikke er delt med 3, da kan vi kjøre en ny if-test, og den blir veldig lik. Da sjekker vi om tallet er delt med 5. Så i modulo 5, hvis det er 0, da kan vi skrive ut teksten i pluss
buss på den måten her sånn. Vi kan kjøre programmet igjen, jeg lagrer, går over i nettleseren. Da ser vi nå at 3, der står det fiss, 5 så står det buss, 6 så står det fiss, og så videre. Så skal vi se her nede på 15, som er litt interessant, fordi jeg deler med både 3 og 5, og her står det fiss, det er da, betyr det at det tallet jeg deler med 3. Og det har litt med programkoden og hva som kommer først å gjøre. Og da ser vi at når den kommer til 15, så er den delen med 3, og da skriver den ut fiss. Og så hopper den da ut av denne if-saken, og så ender opp med å hoppe ut av disse if-testene. Så går den videre. Men vi skal jo ha med den også, og siden 15 er delt med både 3 og 5, så lønner det seg å plassere denne if-testen først. Og da skriver vi nå if tallet er delt med både 3. Skal vi like det? Hvis tallet er delt med 3, men nå skal vi gjøre noe smart, for nå skal vi sjekke om det er delt med 2 tall, og da bruker vi disse og-tegnene. Og det leses som og. Hvis tallet er delt med 3 og modulo 5, lik 0. Så det som står her, det leses som hvis tallet er delt med både 3 og 5, da skal vi skrive ut følgende tekst. Vi må skrive ut tellevariabelen, og vi må skrive ut teksten fiss buss. Og da sørger vi for at når vi kommer til tall som er delt med både 3 og 5, så skrives da fiss-bøss ut, og så hopper man ut av denne if- og if-else-if-kombinasjonen, slik at da vil det bli riktig tekst på riktig tall. Vi kan jo sjekke, vi lagrer, og så kjører vi programmet på nytt. Og da ser vi at 0, den er delt med både 3 og 5, så der kommer fiss-bøss. Tallet 3, der står det fiss, det er jo ikke delt med 5. 5 er jo bare delt med 5, så der er det bøss. Og så kommer vi da til 15, fiss-bøss. Og vi kan se 30 er delt med både 3 og 5, 45 og så videre. Så da fungerer programmet som vi ønsker. Utfordringen her er også finne ut hvilken rekkefølge disse testene står, for det er ikke helt vilkårlig. Ofte så er det vilkårlig, men i noen tilfeller, sånn som i denne oppgaven, så må vi tenke litt nøye gjennom hvordan vi plasserer rekkefølgen på disse.